Wow, das sieht man. Das ist ja fast das Gift. Ah, der Haarlock. Pass på at barken ikke revner når tutterne av det. Vi har bruk for alt. Dette her er emnet, altså. Det er helt fantastisk. Jeg tror vi lar de stå til neste år, ja. Det er denne her. Sånn. Den kan bli veldig bra. Hvis alt går som det skal. Jeg vet alltid de gjør det, men... Ok. Jeg må se litt på emnet, og så sjekke om det er... Om det er som det skal. Her er det en mørk flekk. Det kan være en svakhet i barken. Så må jeg sjekke om det er... Om de der knoppene her har liksom... At de ikke er blitt for store, for da... Danner de i begynnelsen på små kvister som kan... hindre barken å bli dratt av. Den kan også da føre til at barken sprekker og sånn. Her er det også en skade på barken, men den ser ut som den på en måte har vokst til igjen, da, så jeg tror ikke den gjør noe. Jeg tar også skjæreren av her, sånn at den er helt rett avskåren i enden. Ja, du ser den er ganske fuktig, så jeg tror denne her skal sva bra, altså. Så det bestemmer hvor lang den skal være. Du ser at den... Den er ganske rett, altså. Så jeg tror den kan være nesten like lang som emnet er. La oss si at jeg bestemmer at den skal være til hit, da. Sånn. Det er liksom lengden på fløyta. Så det stykket her skal jeg da dra av. Og da må jeg først få barken til å løsne, og det er med følgende metode, at den banker sånn, rytmisk, samtidig som den snur på langsomt sånn på pinnen. Du ser at det begynner å piple frem sånn fuktighet her, det tyder på at det er liksom bark, de slagene de får frem enda mer fuktighet da, i barken, sånn at det skal bli lettere å løsne. Så må jeg jo synge den sangen som skal til. Den sangen jeg synger har jeg lært av bestemora mi. Den er sånn. Svadilja, svadilja, la fløyta mi sva. La det renne i en bekk, la det tisse i en sekk. Om 10 minutter fløyta mi svad. Om 10 minutter fløyta mi svad. Svadilja, svadilja, la fløyta mi sva. La det renne i en bekk, la det tisse i en sekk. Om 2 minutter fløyta mi svad. Om 2 minutter fløyta mi svad. Nå prøver vi altså å få den løsna. Og det skjer naturlig nok i enden her. Der kom det et lite knepp. Og det betyr at den løsna. Det her, nå er den barken løs. Og så tar den og så løsner det gradvis. Der var den litt tråd, så da slår vi litt mer der. Svadilja, svadilja, vi svarer den i en bøk, da vi tisser i en sekk, om 2 minutter, flytter vi satt. Jeg bør ikke synge hele tiden, kanskje, men... Det gjelder også å vri forsiktig, sånn at barken ikke får noen skade, da. Små hold og sånn i barken er ikke bra. Da får den ikke lyd. Oi. Det gjelder også å finne det rette tida på året å gjøre dette her, altså, eller på våren. Det er jo bare et par uker det går an å lage disse fløytene. Når saften stiger her i sevja, og du kan få fløyta til å sva, altså at den slipper, og du kan dra av barken. Det varierer
litt akkurat når de to ukene kommer, men i hvert fall i løpet av mai, juni. Hvis det en sein og kald vår, så blir det litt senere. Og jeg har snart løsnet hele nå. Der, løsnet hele. Det vi skal gjøre nå, er at vi skal dra den av, men før jeg gjør det, så skal jeg lage lydholdet, og da tror jeg tar det, skal vi se, det må ikke være for langt, kanskje. Kan du ta det, bli kvitt den der, nei, jeg tror jeg tar det her, ja. Jeg skjærer ned et hakk sånn, og så skråskjærer vi ned, sånn at det blir, og det er veldig viktig at disse her, at det en gjør her, er skaper skarpe kanter, altså. Så du må ha en skarp kniv, fordi at hvis du skal lage lyd, så må det være helt sylskarpe kanter. Lyden skal jo blåses inn her, og så skal den spaltes her, som den pleier å gjøre. Det er jo en blokkfløyte, cellefløyte, for den har jo en blokk. Men nå skal vi dra av barken, og den måten det skjer på er at du tar tak nederst og drar langsomt. Ikke her oppe, for hvis du begynner å skyve her, så kan det bli trekspill. Og det er litt trått, sånn med en gang. Og nå løsner den hele veien. Dette er et magisk øyeblikk i fløytemakinga. Det er helt fantastisk. Se hvor fuktig den greien er. Her har den fått en liten sprekk, som du ser. Det er veldig uheldig. Men vi kan bruke en metode som vi har lært av noen. Det er å bruke lynlim. Vi får se. Men dette her er også et stort øyeblikk. Det er når vi slurper i oss safta fra greina, for det er veldig godt. Det er et stort øyeblikk. Det er godt. Så skal den kuttes av. Denne greina her, for den har vi ikke noe bruk for. Ikke sant? Og så skal det lages en, jeg pleier også bare, så vi vet hvor den skal være liksom, så begynner jeg på den, men gjør den ikke helt ferdig. Det er liksom den kanalen som vi blåser inn i for å få lyd. Og så er det, ja, med denne. Og så fjerner vi dette her. Så det blir en rett. Avkuttet. Endene der, noen lager jo, for å forsterke fløyta, så hender det at de lager en sånn forlenging, en slags tynn flis her, sånn at du får et feste som er litt lenger, og det kan være en fordel, men den har fått en sprekk her også, ser du? Så den har ikke gått helt i, så vi må prøve å reparere dette her med lynlim da. Det skal kunne gå det, og da, det er veldig vakkert å se inn i den mot lyset, og den får sånn nydelig grønnfarge.
Ok, så kommer jeg jo... Det som det viktigste for å få lyd, det jo å lage denne, dette munnstykket da. Det en liten detalj som avgjør om du kan få lyd både når fløyta lukka og når den åpen. Og det utformingen av det munnstykket her. Den skal liksom ha en... Den skal gå sånn, og så skal den vippe litt opp på slutten. Og det kan kanskje en akustiker forklare det. Hvorfor det sånn, jeg kan det ikke. Du ser sånn at den får den vippen der. Et litt spredt topp, rett og slett. Sånn... Nå kan vi jo få moroskyld prøve, men jeg tror vi må til med litt lynlim altså først, før vi får noe lyd her. Ikke noe lyd. Dette her en vanlig opplevelse. Det veldig sjelden at du liksom på første forsøk får til en perfekt fløyte. Du må liksom ofte mekke litt. Og jeg tar litt av der, fordi at det var den var litt trang. Rett og slett. Nå ser du her at den har en passasje i hvert fall, som... Der kom det noe. Men ikke noe særlig. Så... Nå skal jeg hente litt lynlim, og så skal vi se hva vi kan få til. Da går vi løs med lynlim, og dette her jo selvfølgelig, kan man jo. Vel. Dette her ikke mitt stolteste øyeblikk, for å si det sånn. Men når vi har et sånt emne, som har et sånt potensiale, hadde det vært bare en sånn liten... Så gjør jeg det. Jeg synes det et forsøk verdt. Det forbløffende jo at det går med lynlim. Altså det da tror jeg de... Det var de liksom. Nå vil vi se. Jeg kan ikke finne den. Så før var det tolvkniven som var... Det var det redskapet du hadde brukt for liksom når du skulle lage selvfløyte, men... Det ikke så dumt å ta med en tube lynlim i tillegg. Da kan vi prøve om det har det kommet lynlim der. Jeg ikke så veldig interessert i å bli limt fast til. Der ble det lyd, gitt. Så kan det for lydlim, tror jeg altså. Det var bedre.